Nei. Hvorfor det? Fordi vi blir full i sand og iskald. Jeg vil ikke det. Nei, jeg hadde valgt en annen greie enn deg på det. Mamma er litt sur. Men jeg har sagt at jeg synes barna skulle få vasse. Du vil bare gjøre det. Altså, jeg vil gjøre det ordentlig. Når vi først gjør det, gjør vi det. Velkommen til familien L. Hvis du liker familien L, så trykk like og abonner. Hallo, hallo, alle som tuner inn på familien L. Nok en nydelig episode med nydelig vær, det er ikke en sky på himmelen. Ja, så nå har vi noen klipp fra sommeren som vi skal vise i denne gangen også. For vi besøkte en av Norges største surfestrender. Så det er ikke så langt ifra Lofnes, der som vi ofte er på ferie. Ja. Så vi tenkte vi skulle kjøre litt lenger nordover og sjekke ut Stad. Vi har ikke vært forbi Måløy når vi har vært der, så vi kjører alltid til Måløy og er der og koser oss. Men nå ville vi prøve å kjøre, det er liksom 1,5 time, tror jeg det var, kjøring nordover, og da kommer vi til Stad. Og vi kjørte jo de langt oppi der da. Etter vi hadde vært på Måløy en stund også. Så kommer vi endelig ned til denne trange veien ned i denne dalen ut til denne stranden, langt ute på Stad. Og der skjedde det en sånn interessant ting som vi tilfeldigvis fikk fanget litt på kamera, som du så i introen her, at det ble en liten spenning og konflikt mellom meg og Katrine der. Konflikt? Nei. Skjer det? Så tenkte vi da at det var jo en genial ting å snakke om, for dette er en ting som vi egentlig er ganske opptatt av i ekteskap og familie. Akkurat det som skjedde der, og den spenningen da. Så det har vi tenkt å snakke med dere om. Men la oss først se bare klippet akkurat nå. Hva var det som skjedde? Og så skal Katrine fortelle litt background history. Nei. Hvorfor det? Fordi vi blir full i sand og iskald. Jeg vil ikke det. Nei, jeg hadde valgt en annen greie enn deg på det. Jeg tenkte at det var helt selvsagt at når jeg kom hit skulle de få lov til å vasse. Så. Så mamma er litt sur. Men jeg har sagt at jeg synes barna skulle få vasse, og jeg tar ansvaret. Så nå må jeg passe på barna. Skal jeg få vasse? Du kan vasse, hvis du vil. Ok. Ja, det som altså skjedde var at vi hadde kjørt, vi hadde pakket bilen med badetøy og håndklær og sånn, og vi var klare for å komme frem til denne stranden og tenkte at når vi kom dit skal vi skifte og ungene skal få bade. Men når vi kommer frem der så merker, og vi kommer ut, så er jo det utrolig kaldt. Det er vind og det er ikke sol. Det regnte heldigvis ikke, det var opphold. Det var sol. Badesol. Det har de satt på klippene. Ja, ok, det var sol. Det var, føltes i hvert fall ikke. Det var i hvert fall veldig kaldt. Det var ikke sol i kjelen din. Nei, det var ikke sol i kjelen. Jeg var litt sliten etter den bilturen. Men vi kommer ut der, så bare står vi på parkeringsplassen, og så ser vi utover surferne der, og jeg tenker at det her var jo kjempekult. Og... Så her står de og surfer. Så ligger de ute og venter på bølger. Det er litt kult. Nei, vi skal forflytte oss. Slapp litt av, lille mann. Men jeg blir litt stresset med tanken på at vi skal bort på sanden i sandstranden, for da vet jeg at da blir det bading, og da blir det stress med sand, og de blir våt og kald. Og akkurat alt det der murret inni meg, og jeg klarte ikke helt å håndtere hvordan skal vi få dette til. For jeg vet også at jeg har en gutt som ikke vil skifte foran folk. Det var en ganske stor bøte å klare å komme forbi det der med å få skiftet badetøy på de. For plutselig var ungene løpt av gårde, og de var vekke før jeg fikk ord av det, og uten å ha skiftet klær. Og så gikk vi bort, men sant, vi måtte jo bort på den sandstranden, det var jo derfor vi var kommet dit.
Og når vi kommer bort der, så begynner de selvfølgelig å ta av seg skoene, ta av seg sokkene, og begynner å vasse, og Joshua ber nødig, som dere ser, om å få lov til å vasse mer og bade. Men da er det for sent med å badetøy ligge i bilen, skal vi bort og hente det. Fordi at vi hadde gått bort til stranden før de hadde tatt med seg badetøy. Vi tenkte at det var for kaldt for å bade, men... Du tenkte i hvert fall det. Ja. Og da blir jo det en konflikt, både med Joshua, men også med Steinar. For jeg synes det var kjipt, og ja, i mitt hode, feil å la ungene bade med klær på. Fordi at det var det jeg så. Hvis de begynner å småvasse nå, så blir det bading med klær på. For det er liksom, ja, det er veien det går. Og jeg kjente at jeg hadde ikke energien til å deale med alt det. Så jeg ble litt frustrert. Jeg sa ikke noe, jeg bare holdt det litt inni meg. Men du sa nei til Joshua? Jeg sa nei til Joshua. Og da ble han kjempesur på deg? Ja. Og så gikk han i motsatt retning? Ja, som han ofte gjør. Og så måtte jeg ordne opp med han og sier, ok, du skal få lov å vasse, sier jeg til han. Ja, det var jo etter vi hadde hatt en prat. Ja. Og da var du ganske tydelig på... Den praten fikk jo ikke vi med på film, da skrudde jo av kamera. Ja. Og men hva sa jeg... du da? Nei, jeg sa det at... jeg synes det ikke det var rett at de ikke skulle få bade, fordi at nå hadde vi kjørt, og det var nok mer enn 1,5 time. Først hadde vi jo kjørt til Måløy, tatt fergen, så hadde vi vært der en stund, gått rundt omkring der, sånn. Så dette var jo på en måte ikke bare liksom, at vi hadde kjørt 1,5 time, og så var vi der. Dette var jo allerede ganske sent på dagen, det var litt før solnedgang, sant? Og vi hadde vært ute fra ganske for formiddagen, sant? Så det var forståelig at du var sliten, men i min tanke så var det at vi hadde dratt ungene helt opp hit. De har suttet i bil langt oppover her, de har mast på hvor tid vi er fremme. Og vi skal også kjøre tilbake igjen. Og at vi skal nekte de den gleden og få lov til å være litt crazy og bade når vi først er kommet hit. Det synes jeg rett og slett var feil for ungene. Altså, ikke sant? At det ble feil at vi skal dra de denne. Ja, selvfølgelig er det upraktisk. Selvfølgelig vil det bli sand. Det var allerede sand i bilen, for vi hadde allerede vært på sandstrand en annen dag. Så det tenker jeg var ikke et argument. Ja, de kommer til å bli våte, de kommer til å bli sandete. Men sånn er det jo bare. Så da bare dealer vi med det. Vi har håndklær med. De får ta av seg klærne i bilen, og så får de sitte i trusen, og så har vi håndklær rundt dem. Og det går helt fint. En iskald strand! En ekkel sprøksteiner! Det regner jeg med. Jeg vil du bare gå på truse da? Ja. Ok. Okay. Ja, jeg hadde ønsket at vi kunne ta av oss disse klærne og ta på badet. Så jeg var veldig uenig i den avgjørelsen, og det jeg ble mest provosert av, var at du tok bare den avgjørelsen til min involvering. Det var ikke noe vi hadde snakket om, det var ikke noe vi hadde... Sant? Jeg tenker, det er viktig for meg i alle fall at det er en felles avgjørelse. Du kan ikke bare dure på. Og det må jeg si. Jeg mener ikke at livet skal være sånn at mannen skal bestemme alt og drive og diktere. Det er ikke vårt budskap. Vårt budskap er sammen. Og at vi jobber i par og vi er et team. Og det betyr at din stemme skal frem, og min stemme skal frem. Men jeg vil jo si at, sånn som, ja, nå ble det litt tydelig, men det kan vi gjøre, for dette er vår kanal. Folk elsker å snakke om likestilling, og de elsker å snakke om at pappa skal være involvert, og vi skal være familie. Men det veldig mange mener, og spesielt mange damer mener, er jo det at damen skal bestemme alt, så skal man være med på det. Det er jo bullshit, for hvis vi faktisk snakker om at vi er sammen som par, og vi snakker om at begge har viktige roller i familien, så må pappa også ha en stemme. Wow! Og jeg vet at det er veldig mange damer som sliter med i de situasjonene at faktisk mann skal ha en stemme. Så det du gjorde der var jo å overkjøre meg. Og da ble jeg sur. Det ble provosert også, og det sier jeg fra ham. Og så sa jeg at jeg synes de skal bade, men jeg kan ta ansvar for det. Og det er jo en sånn, det er jo en viktig ting. At hvis noe som du ikke vil, og du synes det er slitsomt, og hvis jeg mener at vi bør gjøre det på en annen måte, så må jo jeg ta ansvar. Da må jo jeg steppe opp, sant? Da kan jeg ikke forvente at du skal gjøre det. Men for meg så er det verdt det. Ja, men det er greit. Jeg skal passe på dem. Og jeg skal fikse avkledning og bil og håndklær og de tingene etterpå. Og det kommer til å gå fint. Det kan jeg deale med. Jeg kan deale med barna. Så vi hadde en liten utveksling der,
og vi ble vel enige om at ok, du gjør det. Men du var jo ikke happy likevel. Ja, det ble jo en enorm spenning å stå i. På en måte det å stå og se alt du fryktet egentlig da. At de ble badet i klærne, og alt ble klissvått, og de hadde ikke ekstra klær med, og måtte sitte i trusen på vei hjem og kjøre ferge i trusen. Altså, men som dere ser på dette klippet, så er det at de var jo veldig glade. Ja. Og det betyr jo noe. Absolutt. Men det jeg vil frem til er at den spenningen å stå i, når man da er sliten og ikke egentlig klarer å... Jeg taklet jo ikke påkledning av badeklær der, fordi at jeg var allerede sliten, sant? Og så da stå i den spenningen i tillegg, det blir jo veldig tappende. Men jeg tenker at det var det rette å gjøre likevel, og at jeg er enig i at noen ganger så... får ikke man det til, og da må den andre steppe opp og ta det ansvaret. Det vil da si med å deale med de etterpå og tørke de, og de var jo våt og kald og klødde og... Det gikk veldig fint. De var faktisk i veldig godt humør hele veien hjem. Det var ikke noe big deal. Men jeg skjønner at det var en big deal for deg følelsesmessig. Ja. Og det har jeg veldig respekt for. Men det var på en måte ikke noe krise objektivt, sant? Nei, derfor tar det noen timer å komme seg etter det. Ja. Fordi at jeg blir veldig tappet følelsesmessig av å stå i en sånn spenning av å for det første kjenne på alle disse tingene som jeg burde gjøre, men ikke fikk til. Og samtidig med du som på en måte også tar styring på en litt annerledes måte enn det jeg ville gjort selv. Og det er en reell spenning som jeg mener mange mødre gjerne kan kjenne seg igjen i. Og, absolutt. Og jeg, da mener jeg også at det er... riktig at vi bare må nødt til å tåle det. Vi er nødt til å slippe litt kontroll av og til, sant? Og våge å stå i de der litt slitsomme spenningene. Jeg mener jo at det var jo ikke ideelt situasjon for noen. Altså, ideelt sett så skulle vi bare snakket gjennom det rolig på forhånd, og blitt enige om det sammen, sant? I en rolig greie. Men det er jo livet. Men livet er jo ikke alltid sånn, vi får til livet det, sant? Livet skjer, sant? Ja. Ungene løper av gårde. Du sto og snakket med en, og ja, men i bilen på en måte. Når ja. Vi kjørte dit, så burde vi jo på en måte ha avklart alle, det, sant? Det er ikke alle på en måte, konflikter og alle situasjoner man kan tolke på forhånd, hvordan vil utspeile seg, sant? Og da ja. Skjer bare ting. Og hva gjør man da når man plutselig bare står der, og så reagerer man på forskjellige måter, og så skjer det forskjellige ting? Vi klarte jo å ordne opp i det etterpå. Det er jo vi gode på. Så hvorfor snakker vi om dette? Selv om ikke alle menn er like, og ikke alle damer er like, så tror vi at det er en forskjell på mamma og pappa. Og at det er visse roller som jeg tror ja, Gud har skapt oss til å fylle. Da. Vi snakker!